Men så som under OL i Sochi. Mm. Det sånn du tenker på det hver dag? At det irriterer deg, eller hva? Nei, men det jo alltid kjipt når det går dårlig. Det jo ikke noe gøy. Det jeg tenkte da, gående inn til OL, var veldig sånn her, jeg har forhåpentligvis to OL til, og jeg tenkte ikke så veldig mye på resultatet før uka før OL. Men det eneste jeg sa var at jeg ville liksom komme fra OL med masse erfaring, og ha det gøy og ta det som en opplevelse. Og så ville jeg ikke sitte igjen med den følelsen at jeg ikke har gjort absolutt alt jeg kan. Og så var jeg jo heldig og falt, og det skjer ganske ofte i snowboard. Så det var liksom sånn, selvfølgelig, det dritsurt å tape. Men det skjer. Men det eneste jeg sitter igjen som jeg enda litt mer lei meg for, at jeg ble syk dag nummer to, så jeg ble isolert. Så jeg fikk aldri den der super-OL-følelsen da, som jeg hadde håpet på. Jeg fikk jo ikke være sammen med liksom, Norge som et team, og heller ikke snowboard da. Det var liksom bare trening, og så var det rett opp på hotellrommet. Hva synes du om Siljes erfaring i OL? Jeg vet jo at hun vant X Games og sto ovenfor et OL som folk begynte å forvente gull. Og ut fra mine egne erfaringer så vet jeg at du blir mer nervøs når du vet at du kan prestere bra. Mm. At hun kommer til å næle et OL-gull, det er jeg sikker på. Mm. Tenk på neste gang da, du står på startstreken i OL, så er det en litt... Ok, det her har jeg kjent før. Det her har jeg vært før, ikke sant? Ja da. Kan jeg kjenne meg igjen? Ikke gjør det, ikke gjør det. Du lærer etter hvert da. Og jeg er sikker på en ting, Signe. Hadde du tatt bronse i OL nå, så hadde du ikke tatt gull i Pyeongchang. Men fordi du ikke kom til finalen, tar du gull i Pyeongchang. 100%. Ja, men helt ærlig. Pyeongchang. Du har troen på Silje i OL, Karsten. Vet du hva? Hvis det er en ting jeg er sikker på, så er at Silje kommer til å gjøre bra i Pyeongchang i 2018. Mm. Og grunnen til det er at hadde hun tatt bronse for eksempel nå, eller sølv i Sochi, så du blir litt fornøyd da, ikke sant? Åh, du kommer, åh, du har klart medalje. Mm. Men nå røyka ut før finalen, hun klarer ikke å komme seg til finalen. Hun, som du sier på snowboardspråket, hun stoka. Jeg tror det kommer til å gjøre at hun i 2018 kommer til å ta minst bronse. Husk, du lærer ingenting i medgang. Du må ha motgang for å lære noe. Stemmer det.